Ja, president. Mitt spørsmål går til fiskeriminister Elisabeth Aspaker. President, Russland er det største markedet for norsk fisk. For å opprettholde og videreutvikle vårt marked i Russland er det særdeles viktig at norske fiskeeksportører til enhver tid har best mulig tilgang til dette markedet. Ved inngangen til 2014 er det en rekke norske fiskeeksportører som er rammet av utestenging fra det russiske markedet. Dette er alvorlig for disse eksportørene, og jeg besøkte en slik bedrift og eksportør nå på nyåret, en bedrift som er i en vanskelig situasjon hvis de ikke får eksportere sild til Russland. En vanskelig situasjon både for driverne av bedriften og ikke minst for de ansatte. Hvis denne situasjonen ikke løser seg og fiskekjøperne ikke ser for seg at de kan ta imot fisk fra norske fiskefartøy, fordi et avgjørende marked svikter, vil hele fiskerinæringen bli rammet, altså konsekvenser utover den enkelte bedrift. Dette er en uoversiktlig situasjon i og med at fiskekjøperne og den enkelte eksportør ikke har full klarhet i hvorfor de er utstengt. Etter det som kommer fram i media, så synes det som de russiske veterinærmyndighetene på generelt grunnlag utestenger norske bedrifter. Så president, Venstre er bekymret over denne situasjonen i og med det synes som de russiske myndighetene har en generell reaksjon mot norske fiskeeksportører. Og deler fiskeriministeren denne bekymring, og hva gjør eller vil fiskeriministeren gjøre for å finne en løsning av denne uholdbare situasjonen for eksportører og næringer? Statsråd Elisabeth Aspaker. President, jeg er veldig glad for at representanten Pål Farstad setter fokus på dette utfordrende problemet for norsk fiskerinæring. Den mangelen på forutsigbarhet som laksenæringen har opplevd, som hvitfisknæringen nå også opplever, det er svært alvorlig for Norge, som er så avhengig av at vi finner markeder og kan eksportere den fisken vi fisker og produserer. Og det er heller ingen, altså Russland er heller ikke noe lite land i en sånn sammenheng. De er det viktigste enkeltmarkedet for norsk fisk. Derfor så er det uhyre viktig at vi har åpne eksportkanaler til Russland. Jeg kan opplyse om at det er ganske hektisk møteaktivitet mellom Norge, altså det norske mattilsynet, og russiske veterinærmyndigheter i forhold til hvordan vi skal kunne løse denne situasjonen som har oppstått. Vi ser nå på hvordan vi skal kunne tilpasse den norske tilsynsmetodikken på en sånn måte at det skal tilfredsstille de russiske kravene til hvordan dette skal gjennomføres. Men det må sies at i utgangspunktet så har altså Norge et system som baserer seg på at det er den enkelte virksomhet selv som skal på en måte sikre mattryggheten, og så har man da et risikobasert tilsyn. Mens i Russland så er kravet at man skal ha tilsyn med hvert enkelt parti fisk som skal eksporteres. Men vi tar det her på absolutt største alvor. Det er et utrolig viktig marked for Norge. Og vi er absolutt hands on i forhold til å kunne få til ny dialog og til å kunne løse den situasjonen som er veldig alvorlig for de norske sjømatbedriftene som er stengt ute fra det russiske markedet. Farstad. Ja, president. Jeg takker statsråden for svaret, og er glad for at departementet har trykk på saken. Jeg vil likevel se litt fremover. Litt verste tilfelle-tenking her. Vi ser i oppslag i Fiskeribladet Fiskaren i dag at havet er proppfullt av sild, og vi kjenner til at nå er det den største aktiviteten akkurat nå og i ukene fremover på isildefiske, og det er således store fangster som skal omsettes. Enorme fangster som skal omsettes. Og til tross for det svaret som fiskeriministeren her ga, så vil jeg gjerne ha en oppfølging med å høre hva fiskeriministeren har en plan for hva som skal gjøres eventuelt sammen med Norges sjømatråd hvis situasjonen i Russland mot formodning skulle bli langvarig. Ja, president, vi har nå kun én hovedplan, og det er at vi skal få gjenåpnet det russiske markedet for de bedriftene som er stengt ute.
Det er hektisk møteaktivitet nå på norsk side for å få se på hvordan mattilsynet raskest mulig skal kunne endre sitt tilsynsmønster for at det skal kunne tilfredsstille det som er kravene fra russisk side. Vi vet at Danmark har gjort sånne tilpasninger. De kjører et tilsynssystem mot Russland og har andre tilsynssystemer rettet mot andre eksportmarkeder. Det kan vi lære av. Og hvis det ikke da er andre ting som ligger bak, så har jeg god grunn til å tro at vi skal få gjenåpnet disse kanalene, at vi skal få til den dialogen med russiske veterinærmyndigheter, og at vi om relativt kort tid skal få dette inn i normalt gjenge igjen.